Jeg tror ikke det er noen begrensning for hva en trikkeskinne kan brukes til. Det kommer an på fantasien, det. Jeg vil si det at det er en veldig fin gjenstand å henge på veggen. Sett på hylla. Du kan bruke den som bokpresse. Du kan gjøre alt mulig med en trikkeskinne. Jo da, en trikkeskinne kan saktens brukes til så mye. Men best egnet er den til å kjøre trikk på, selv i Trondheim. Det fikk da også den oppfinnsomme hobbyskulptøren Thorvald Nørstrud erfare i fjor høst. Selv om de kom fra en tidligere berømt trikketrasé i Trønderhovedstaden, gikk ikke salget av skinnebitene videre strykende. For denne augustlørdagen var det plutselig ikke noe poeng i å kjøpe suvenirer fra en nedlagt bane. Her i Norge går sporveiens historie tilbake til 100-årsskiftet og vel så det. I byer over hele verden er sporveien uløselig knyttet til historien, på mange måter. Som med alt annet har det vært skiftende moteretninger i transportkulturen vår gjennom årene. Et nostalgisk minne fra trikkens storhetstid i USA, tror kanskje mange. Men nei da, dette er 1991. Historien gjentar seg, alt kommer tilbake. Også den skinnegående dobbeltdekkeren. Restaurert og satt på et nedlagt spor igjen. I likhet med mange andre gjenopplivede sporveistrekninger i USA. Welcome aboard. Trikken ruller igjen, ikke som museumssporvei, men som en fullverdig del av byens kollektivtransport. Men også i Europa er det renessanse for sporveien om dagen. I svært mange byer bygges det nye traséer for hurtige bybaner, som egentlig er en slags mellomting mellom tog og trikk. Hovedpoenget er å få banen på egen trasé unna resten av trafikken. Og i Østeuropa er det jo lange tradisjoner for sporvei. At sporveien har noe for seg, kan det vel neppe være tvil om, når selv resultatorienterte britiske agenter bruker framkomstmidler, slik som på dette oppdraget i Bratislava nylig. Det er selvsagt først og fremst de store byene som nå ser muligheten til å endre på vedtatte sannheter. Bedre, raskere og mer bekvemt. I Malmø vil byens politikere overføre dette slagordet til trikken, som jo gikk her før. Det rullet sporvogner i Malmøs gater fram til 1973. Da var det over og ut. Men nå slår pendelen den andre veien. Malmø sentrum er stinn av eksos, og byens politikere vil at sporveien skal erstatte bussene. 1,5 milliard kroner kommer en ny sporvei i Malmø til å koste. Men flere av byens næringsdrivende er villige til å bidra for å få trikken tilbake. Ordrebøkene blir stadig tykkere hos de store sporvognsprodusentene i Europa. Men også her hjemme gjør vi oss tanker om trikkens stigende popularitet. Kanskje er det en viss følelse at det er noen som har en transportkultur med seg? Det er jo også et veldig miljøvennlig transportmiddel. Vi ser jo at elektrisk skinnegående transport har jo en stor renessanse i disse dager. Og det er vel nesten ikke siden det ble introdusert som transportform at det har vært gjenåpnet så mye og bygget så mye nytt som det gjøres nå over hele den vestlige verden.
Og det interessante at det jo noe som skjer ikke bare i storbyene, men også i mindre byer og byer av Trondheims størrelse. Og det faktisk i byen ved Nidelva at det tenkes mest nytt her i landet om dagen når det gjelder skinnegående kollektivtransport. Og det egentlig ganske utrolig, for det bare 2,5 år siden at byen gravla sin topp moderne sporvei. Det rene tragedien. Tragedie, ja. Den heftige striden og oppgjøret rundt den tidligere trikken vel det bittreste som har skjedd i byens nyere politiske historie. Det som ligger rundt her avisklipp fra denne politiske feiden. Det vil si noen av avisklippene. For med stort og smått så ville de nok ha dekt hele dette svære studiogulvet. Og dersom vi tenker oss klippene i innbundet utgave, ja, da snakker vi nok om flere bind. Rå taktikk, intriger, injurier og trusler om evig politisk fortapelse. Så legges trikken ned for godt. Det blir stille noen uker, men så plutselig en dag dukker denne unnselige enspalteren opp i en av byens aviser. En gruppe entusiaster ville starte ny trikkedrift i byen, og det da utgangspunktet var som mest kaotisk. Skjønt tankegangen var ganske logisk. De 11 moderne sporvognene sto på stallen. Byens trafikkselskap fikk nemlig ikke solgt dem. Men renter og avdrag på flere millioner kroner i året, det måtte Trondheim kommune punge ut med uansett om trikkene sto stille. De som enige i det forholdt seg ro, de som ønsker å stemme imot, viser det ved stemmetegnet voteres. Flertallet i bystyret innså da at det var fornuftigere at trikkene gikk dersom noen ville kjøre dem. Og dersom det nye selskapet klarte seg uten tilskudd. I en nedlagt urmakerbutikk i Trondheim sentrum la entusiastene straks hodene i bløt. De fikk en enestående kontrakt med kommunen. Gratis leie av trikker og vognhall. Målet ble raskt klart. Grinna på Gråkallbanen skulle vekk. Her skulle trikken rulle om noen måneder. Stemningen fra banens glansdager skulle gjenskapes. Med frivillig innsats og entusiasme. Du må litt rann lenger ned, men forsiktig. Hva? Det er rent å tenke bare. Jeg har jo bestandig tatt trikken, og jeg synes jo det litt koselig med den og litt artig. Ja. Det er litt artig med sånn skinnegående ting i det hele tatt. Så jeg har vært med i en forening, en sporveishistorisk forening da. Etter hvert som det begynte å bli snakk om sånt dugnadsarbeid. Så for først jeg synes det artig egentlig å holde på. Og før du får til noe. Så det er noe litt artig at trikken går. Jeg synes ikke det er noe Trondheim eller noe by uten trikk. Altså. Also hier ist das Gleis in einer sehr schlechten Lage. Wenn wir mit dieser Maschine dann diesen Arbeitsgang beendet haben, ist das Gleis in einer sehr guten Lage. Ved å si ja til Gråkallbanen, sa entusiastene samtidig ja til hundrevis, for ikke å si tusenvis av timer med gratis arbeid. Det var stadig et åpent spørsmål om trondhjemmerne ville gi dem lønn for strevet, for nå kom sannhetens øyeblikk. Nå er det sant. Ja.
Kjære trikkevenner, jeg kan med en gang bekjenne at ordføreren ikke er den som har markert seg som byens fremste trikketilhenger. Men jeg har likevel lyst til å gi honnør til de som har stått bak Gråkallbanens venner og AS Gråkallbanen. Det er alle entusiaster som har vist stort personlig initiativ. Og hadde alle byens borgere vist samme entusiasme initiativ og evne til å kjempe i motgang, så ville man vært annerledes i denne by. Og dermed så erklærer jeg Gråkallbanen for offisielt åpnet. Aldri har vel så mange tatt Gråkallbanen som i løpet av den første helga. I hvert fall ikke siden banens glansdager under krigen. Jo da, trikken var på sporet igjen. Nå gjaldt det å klare å holde den her. For selv om det var en merkedag for dem som mente at trikk har en viktigere plass enn noen gang i kollektivtrafikken, var det dem som stadig rynket på nesa. Traséen til Gråkallbanen er ikke så lang. Den dekker 5% av dem som bor i Trondheim. En enorm satsing for få mennesker, mente mange. Gruppen med entusiaster fikk merke trykket da det var tid for å forlate bua i sentrum og flytte inn i det store vognanlegget. Brynjulf Karlsen, tidligere bakgrunn innen regnskap og forsikring. Nå er han sporveissjef i Trondheim. Han leder det private selskapet som på mange måter har satset alt på ett kort. Publikum må vinnes tilbake til trikken. For å klare det må man drive effektivt og billig. Ledelsen i selskapet består bare av 3-4 medarbeidere. Satsingen er her, ute i trafikken. Hyppige avganger og punktlighet. Gråkallbanen må være god butikk. Bystyret har nemlig gjort det klart at det ikke blir snakk om et øre i tilskudd til trikken. Et høyt spill, mente mange for ett år siden. En sa rett ut at hele greia var dødfødt, og han burde ha god greie på det, for det var hans selskap som hadde drevet sporveien tidligere. Ja, hvis man tenker økonomi og klare seg uten tilskudd, så vil det være helt dødfødt. Det vil ligge millionbeløp i subsidier inne i et sånt opplegg allerede fra starten, pluss at det vil kreve, ifølge rådmannen, da, ca. 6 millioner kroner i driftstilskudd hvert år, og det uten at man har betalt 5 øre for trikken. Ja, vi har i hvert fall klart i de 4 månedene vi har holdt på uten tilskudd, så det er klart vi må jo også lære litt mer om sesongsvingninger i passasjertall, videre da når det gjelder gjennomsnittsinntekter basert på månedskort. Og vi har jo etablert avtale med TT om fri overgang, og det er jo et avregningssystem på gang der. Men enn så lenge så har vi da som sagt klart å drive det uten tilskudd. Hittil har Gråkallbanen klart seg gjennom de første krappe svingene. Folk bruker banen. Daglig frakter den i underkant av 3000 passasjerer. Det er i tråd med forventningene. Det tyder altså på at trikkens gjenoppstandelse ikke bare er et blaff, men at den virkelig blir en del av hverdagen igjen. Jo, vi ser det jo på den måten at vi får jo veldig mye positiv tilbakemelding fra passasjerene våre. Vi ser det på en annen ting også, det er at vi har, tror jeg, ekstremt lite hærverk sammenlignet med mange andre selskaper som driver kollektivtransport. Disse nyoppussede stasjonene våre har fått stå i fred. Vi har, så vidt jeg vet, så tror jeg ikke det har vært skiftet ut et eneste sete i noen av vognene på grunn av skade.
Så sånn sett beviser jo det at folk er meget glad for at banen er kommet tilbake igjen. Hva er det som gjør at folk slutter opp om banen, nærmest svermer for denne banen? Ja, det er jo kanskje, det kan jo være forskjellige motiver. For det første så er det jo utvilsomt en bedre kvalitet på transporten da, enn det var i den tiden bussen gikk. Vi har bedre plass inne i vogna. Vi kan ta med oss en 5-6 barnevogne for eksempel, hvilket vi gjør stort sett hele formiddagen. Og så ser vi Øykaffe, ja. Det er jo da et av de nye servicetilbudene som vi er kommet med. Vi har installert kaffemaskinen på tre av vognene som en prøveordning. Og det er også noen tiltak som folk har satt pris på. Jeg er veldig glad for vi har fått igjen banen. Jeg savner den veldig. Miljøvennlig og hyggelig og hva si, det sitter behagelig. Og. Så jeg er mye hyggeligere dere, de som sitter foran i trikken og de som styrer trikken i bussen. Jeg bruker ikke mye banen sin da. Forurenser litt, jeg. Og den flotte utsikten vi har, for eksempel da fra HM og nedover, det blir noe helt annet. Det er mye glattere å sitte på trikken, den går mye glattere og finere da, for bussen den humper som den sitter på. Men nå har du jo bussen 50 meter borti gata her også, og den går jo mye oftere. Ja, men det som jeg har sagt bestandig, at enkelte bussjåførene, de kjører som skal ha livet som innsats. Og at du har følelsen at du må sitte og blåholde det. Så der er trikken en fordel? Der er trikken en fordel, ja. Det er mye mer roligere og behagelig. Og så selger du kort her, gamle historiske kort med bilder av trikken. Ja, det er en kort som Trondheims Sporveishistorisk Forening har gitt ut. Og her har vi fra åpningsen av Gråkallbanen. Pluss at vi har her et artig kort da, som er fra første trikkeleveransen og siste trikkeleveransen sammen på Voldsminnet. Åtte kilometer er altså banen som så mange trondhjemmere snakker varmt om. En kardemommebane hvis vi ser byen under ett, men allerede etter 5 måneders drift er utvidelsesplanene klare. Ja, vi står her nå på hjørnet av St. Olavs gate i Trondheim sentrum. St. Olavs gate er vår eneholdeplass i sentrum av byen. Gata ligger litt perifert i forhold til hovedtyngden av forretningsstrøket. Og sånn sett kunne vi godt tenkt oss å komme ut noe lengre bort i sentrum av Trondheim med banen. Fra dagens sporsløyfe ser Gråkallbanen for seg at trikkelinja kan gå over torvet og inn i Trondheims bussgate, slik at overgang til buss blir enkelt. Linja kan så fortsette helt ned til jernbanestasjon for å gi togpassasjerene hurtig transport opp i sentrum. På deler av strekningen mener Gråkallbanen at sporet kan gå i egen trasé, som for eksempel her i denne bakkeskråningen mellom to parallellgater. Men også i den andre enden kan det nystartede selskapet tenke seg å bygge ut trikken. Her fra Munkvoll er det mulig å legge spor bort til noen av Trondheims største boligområder, som et alternativ til bussen. Men det er ikke bare Gråkallbanen som vil at trikken skal få sin renessanse i Trondheim. I fylkeshuset arbeides det i disse dager med det mange vil si er ganske dristige planer i Trondheim. Skjønt, ideen den er ganske enkel. Dovrebanen kommer inn i byen sørfra. Den passerer Heimdal, et av de store boligområdene i Trondheim. Fra et eget sidespor som går gjennom en del av boligområdene, kan en bybane følge NSB-sporet. Den kan ta av fra jernbanesporet lenger ned og ledes i egen trasé inn i sentrum, for så å møte jernbanen igjen på Trondheim stasjon. Tanken om felles bruk av NSB-spor er ny her i landet. Samferdselskomiteen i Stortinget har vist interesse for Heimdal-Trondheim-forslaget, og oppfordret planleggerne om å gå videre med ideen.
Fra NSB-sporet kan det bygges rulletrapper opp til boligområdene. Et alternativ er at bybanen kjører på NSB-strømmen mens den går på jernbanesporet. Når den så kommer inn i Elgeseter gate mot sentrum, kan den gå på eget aggregat som er ladet opp av NSB-strømmen. Denne gata er for øvrig pekt ut som Trondheims framtidige miljøgate, og hva er vel da mer naturlig enn et forurensningsfritt framkomstmiddel med spor midt i gata? Erfaringsmessig viser det seg at gode banesystemer har en enda større oppslutning blant folk. Og når vi jobber med å utvikle kollektivtransportsystemer eller reisetilbudet, så klart vi må jobbe med grunnleggende ting som takster og reisefrekvens og hastighet og slike ting. Men det er også viktig at selve transportsystemet er så tiltrekkende som mulig. Og erfaringsmessig viser det seg da at det er flere som bruker bane enn buss under eller slike forhold. Hva tror du det skyldes? Ja, det kan man spekulere på. Det er nok noe med en opplevelse å gjøre, at det er, man opplever noe kanskje mer positivt med å reise med bane enn buss. Og akkurat den opplevelsen satset en del sporveisentusiaster på i fjor sommer. Lunsjtrikken i Trondheim, en trikketur kun til hygge, får den lille ekstra opplevelsen. Sporveien som en attraksjon, det er det samferdselsplanleggerne håper å kunne overføre til hverdagen, for trikkens fortrinn er mange. Det har nok også noe med oversiktlighet å gjøre. En bane vet man hvor ligger. Den flytter seg ikke fra måned til måned. Og det har nok også noe med følelser å gjøre, tror jeg. Og det er ting vi vanligvis ikke snakker om i våre utredninger. Da er det gjerne tall, stort sett det begrenser seg til. Men følelser spiller en del inn når folk velger transportmiddel. Når du og jeg velger bilen, så er det jo delvis fordi det er greit, men også fordi det føles litt inn, selv om det kanskje er mye dyrere enn vi liker å tenke på. Men koste, det vil en bybane i Trondheim også. Planene som nå er på tegnebrettet vil kreve investeringer på om lag 170 millioner kroner. For at banen skal klare seg med det pengetilskuddet som bussdriften får i dag, må banen ha 20% flere passasjerer enn bussen. Vil så politikerne svelge en regning på 170 millioner kroner for en ny bane? Det får vi se. Det er ikke meg gitt å konkludere på det. Men vi må erkjenne at hvis vi vil bygge et transportsystem, så vil det koste penger. Og vi bygger jo for eksempel veinettet ut nå her i byen for ca. 2 milliarder. Og da man sier seg å ville styrke kollektivtransporten, slik at færre kjører bil og flere reiser kollektivt, så vel, helt umulig skulle det vel ikke være. Det var ikke de høytravende talldiskusjonene som preget åpningen av verdens absolutt nordligste trikkelinje i fjor høst. På utlån fra Trondheim hadde tettstedet Bertnes utenfor Bodø fått låne en gammel sporvogn. Trikken ble naturlig nok midtpunktet på Bertnes de dagene den gikk på et provisorisk spor. Her var ingen trikk, men også det har vi nå fått. La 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 la. Selv om det var eventyrets ramme rundt Bodø-trikken denne gangen, var det dem som mente at trikk kan være noe å tenke på mellom tettstedet Bertnes og Bodø sentrum. Vi er litt avhengig av at mange andre tenker i de baner. Foreløpig så har jeg ikke oversikt over det, men kan denne lille smakebiten de har fått nå være noe som gjør at virketrange personer kunne gjøre dette med å etablere trikk til en realitet og til et tilbud her oppe, så skal jammen vi være med og gi av den hyggelige erfaringen vi har her. Det er jo veldig artige kommentarer, og det er litt undertone av samferdselspolitiske betraktninger hos enkelte når de sier at dette bør være mer enn en spøk. Ideer, planer og skisser. I dag er det vel for tidlig å si hvordan politikerne vil møte forslagene om utvidet sporvei og bytog. Samferdselsplanleggerne i Sør-Trøndelag understreker at det ikke er snakk om å sette bussen på stallen, men å finne løsninger der de to transportmidlene kan fungere sammen. Det er snakk om å la en ny idé
få en sjanse. Selv blant dem som har tvilt på om sporveien har noe for seg, er det nå mange som gjør seg nye tanker. Trondheims ordfører er en av dem. Han mener politikerne må være åpen for de nye trikkeideene. I dag så tenker man med veldig mye økonomi, veldig mye effektivitet. Men vi går kanskje i utvikling i møte hvor også andre faktorer vil spille større rolle i fremtiden enn det har gjort så langt. Slike ting som opplevelse underveis på reisen? For eksempel det. Hører du mye fra byens befolkning nå om at trikken er tilbake? Ja, og stort sett så er det positive kommentarer jeg får. Jeg var jo med på den første trikketuren, og da ble jeg jo kontaktet av veldig mange som blant annet hadde reist svært langt for å være med på den turen her. Det kom mange fra Oslo. Det kom også mange fra utlandet for å oppleve kulturen omkring trikk og den slags. Så jeg tror at man nærmest her kan snakke om en slags sånn kulturell vekkelse omkring sporveisdrift, som har betydelig større støtte enn det man kanskje er villig til å tro sånn i første øyeblikk. Stein fram til deg.